Borregaard jo et av verdens mest avanserte bioraffineri, og som råstoff så bruker vi nordisk gran. Så alle våre produkter jo basert på et fornybart råstoff. Så vi lager det vi kaller for spesialcellulose og leverer over hele verden. Så lager vi lignin, bioetanol og vanillin. Borregaard leverer jo sine produkter I konkurranse med hele verden egentlig. Norge jo et land også hvor kostnadene høye og det krevende å konkurrere. Så vi egentlig hele tiden avhengig av å finne nye tiltak for å være med I konkurranse. Tidligere så styrte jo vi anlegget på 15-16 ulike lokasjoner med ulike kulturer og ulike måter å tenke på. Vi valgte nye typer styresystemer og ny måte å kommunisere og styre anlegget på for å kunne samle oss I ett felles senter. Før dette kontrollrommet så var det slik at administrasjons- eller produksjonsledelsen var tilstedeværende ute I produksjon og gjorde ofte mange inngrep med den kunnskapen de hadde da. Gjennom det prosjektet her så den kunnskapen overført til operatørene. Sånn at I dag så det operatørene som våre sjåfører. Det jo de som sitter I føresettet, det de som kjører anlegget og produserer de produktene Borregaard skal produsere. Hvis du ser på organisasjonen og arbeidsstyrken så har vi aldri hatt så gode resultater innenfor sikkerhet og sykefravær som det vi har I dag. Men det mest spennende at vi har hatt en voldsom økning innenfor kvalitet. Så kvalitet på våre produkter I dag veldig stabil og ligger langt foran der vi lå tidligere. Det jeg tror Borregaard har fått til med dette prosjektet egentlig den koblingen mellom organisasjon og mennesker mot bruk av teknologi. Det å tilføre kompetanse som gjør at man kan utnytte teknologien fullt ut og få de effektene som vi egentlig ser. Da. Det la vi veldig mye arbeid I, og det føler vi at vi har lykkes med.